Hei, dere. Jeg er så glad for alle barna som kommer til meg for å hjelpe med alt det vi har å gjøre. For at min fars rike skal fylle jorden med rettferdighet, fred og glede. Hei, Andreas. Er du her allerede? Ja, jeg vil takke deg for at jeg fikk lov til å hjelpe Sara og foreldrene hennes. Her, jeg tok med sverdet ditt. Du liker det sverdet, Andreas. Ja, det er fantastisk. Jeg elsker det. Det er som den lever. Jeg har den som fred når den er i nærheten. Du har oppdaget hemmeligheten med mitt ord, at det er levende. I Hebreerbrevet 4:12 står det at mitt ord er levende og virksomt og skarpere enn noe tveget sverd. Det trenger igjennom, helt til det kløver, sjel og ånd, ledd og marg, og dømmer hjertets tanker og råd. Jeg vil vite mer. Kan du lære meg alt? Tenk om alle var like begeistret etter mitt ord som deg. Du har fått smakt kraften i det, og vet at det kan utrette herlige mirakler. Jeg finner på noe. Spiller fotball, hva som helst. Bare ikke sitte og stå i den firkanten. Jeg er opptatt. Ser du ikke det? Så skjønner jeg ikke at jeg orker å sitte foran den skjermen hele tiden. Så kjedelig. Kjære Jesus, hjelp meg. Det er så kjedelig. Ingen av meg er sammen. Broren min vil bare spille TV-spill og holde på med telefonen hele dagen. Kan jeg få bli med Jesus-gjengen og gjøre spennende oppdrag for deg? Amen. Er jeg virkelig kommet til deg, Jesus? Er du her også? Klart det. Gøy å se deg her. Jeg hørte om Jesus-gjengen, og så ba jeg meg om å få bli med. Jeg hørte så gøy ut, og da på spennende oppdrag for deg, Jesus. Jep, det er fantastisk. Kanskje Jesus-gjengen kommer til å bli kjempestor en dag? Hvis dere fortsetter å være begeistret for det jeg gjør, så tror jeg at Jesus-gjengen kan nå helt til jordas ende. Og da har det vært stilig av Jesus-gjengen i Chile. Da kunne fetteren min og kusinen mine vært med til World Wide Jesus Tribe. Du må huske på at det er mange, mange som ikke kjenner meg, og som ikke vet om en Gud som er deres himmelske far, som elsker dem, og som ønsker å lære dem fra all smerte som de har i livet. Barn, kom til meg. Hvordan kan vi hjelpe dem? Noen av dem bor så langt borte. Jeg vet, jeg vet. Vi kan bake kake og basar og sende penger til de som trenger det. Det var en god idé, Lukas. Du kom hit til rett tid. Yes, siste matteoppgave. Hysj, jeg er nok ikke ferdig. Se, den oppskriften ser kjempegod ut. Tror du vi kan lage den etterpå? Endelig ferdig med soppemose. Få se på den oppskriften. Den så god ut.
Jeg ringer mamma og spør om vi kan make den. Ja, hallo. Hei, kan meg og Hanna bake en kake? Det går fint. Bare husk å slå av ovnen og ikke finne på noe annet, da. Ja, da, vi har gjort det før. Yes! Yes! Hvis dere tar kontakt med Hanna og Deborah og forteller dem om det dere har tenkt å gjøre, så vet jeg om de har bestemt seg for å bake en kake. Men tror du de vil være med på basar? Absolutt. Det var jeg som ga Hanna ideen om å bake. Av gårde med dere, og lykke til med basaren. Det er meg og Andres. Er det Jesusgjengen? Klart det. Jeg var nettopp hos Jesus, og jeg skulle levere tilbake sverdet som han ga meg. Men mens jeg var der, så plutselig møtte jeg på Lukas. Og han ville være med Jesusgjengen fordi han kjedet seg. Vi kjeder oss i hvert fall ikke. Jesus viste oss noen barn som var sultne og syke. Det var ganske rørende, men plutselig fikk Lukas en idé om å lage kakebasar og gi penger til folk som trenger det. Vet du hva vi holder på med? Bake kaker. Hæ? Hvordan visste du det? Sånn er det med de som holder seg med Jesus. Vi drar til Lukas og baker nå. Vi ses etterpå. Ok, men ring oss når dere vet mer om hvor vi skal ha basaren. Ok, ha det. Ha det. Blir du med? Ja. Andres, kan du hente eggene? Skal jeg knekke dem for deg? Ja, jeg kan gjøre det. Du kan bare sette deg. Du, skal jeg begynne å piske? Nei, jeg kan gjøre det. Okay. Andres, kan du se etter kaken i ovnen? Ja. Mens jeg vasker og lufter? Ja. Nå er det flingende om du tar ut kaken. Ja. Du har ringt for lenge siden, og nå er hele kaken ødelagt, og det er din skyld. Lukas? Lukas? Det er meg, Jesus. Alle kan gjøre feil, også du. Du lot ikke andres hjelpe deg særlig mye. Derfor kjeder han seg. Hadde du tatt han med i kakebakinga, ville han ha passet bedre på. Du trenger å be han om tilgivelse, og å tilgi for at han glemte seg bort. Men jeg ville bare vise at jeg kunne bake hele kaken alene. Men du var jo ikke alene. Du inviterte jo Andres. Dere skulle jo gjøre det i lag, som venner. Jeg går og ber om tilgivelse. Jeg ber om tilgivelse for at det ble så sint i sted.
og for at det ikke lot seg hjelpe til. Nei, det går bra. Jeg hadde sikkert vært like sint som deg. Jeg ber om tilgivelse for å ikke passe på kaka. Men du, vi har litt tid igjen. Det tar jo ikke så lang tid å bake en kake til. Ja, det gjør vi sammen. Jeg ringer guttene og hører om de er klare. Jeg ringer og hører om Daniel også med mamma. Jenten fortalte at det var din idé å ha basar. Så bra! Jeg har en kar som heter Jesper. Og han har en kamerat på sykehuset. Han må dere besøke, men han er veldig dårlig norsk. Forstår? Men skal denne kaka selges? Ja. Oi, hvor mye skal du ha for denne? 500. 500? Jeg tror jeg vil gi 1000, jeg. Den er så flink, vet du. Ja, her ligger det 1000 kroner, tror jeg. Litt over, kanskje. Tusen takk! Vær så god! Tusen takk! Ha det riktig godt, det var fint. Wow! Og nå har vi nesten 2000 kroner! Hva skal vi kjøpe for de pengene? Vi kan be til Gud. Kjære Jesus, takk for at vi fikk lov til å holde denne basaren. Hva skal vi bruke pengene til? I Jesu navn. Amen. Vi kan kjøpe nettbrett. Som det er med Google Translate. Bra, det gjør vi. Hei, kan jeg hjelpe dere? Ja, vi leter etter Jesper og Suleiman. Jesper og Suleiman, skal vi se. Du vet at de sitter faktisk her. Kan dere besøke dem? Ja, kan dere være med dere? Det er besøk til dere. It's visit for you. Vær så god. Kjenner dere, eller kjenner dere meg? Gud viste oss. Vi har hatt basar og kjøpt gaver til dere, sånn at dere kan snakke sammen. Hvordan visste dere at vi ikke kunne snakke sammen? Og... Det var en mann som kom til oss som sa at dere trengte besøk og trengte hjelp til å snakke med hverandre. Sånn her har jeg ønsket meg lenge. Dere kan bruke nettpratene til å snakke sammen på Google Translate. Det funker jo da, men jeg skjønner ikke hvordan dere klarte dere, eller hvorfor dere kom hit med alle de gavene her. Jeg tror vi må begynne på starten av det hele. Jeg var hos Jesus. Jesus? Er det han på korset? Jesus henger ikke på korset lenger. Han bor i himmelen, og hjertene til de som står på ham. Han er så glad i oss, og vil at alle skal bli kjent med ham. Ja, hvordan gjør jeg det da? Du sier bare sånn her, Jesus, kan du komme og bo i hjertet mitt? Så enkelt? Ja, så enkelt. Og da kommer du aldri til å bli alene igjen, på grunn av han har sagt han kommer til å være med oss alle dagene. Ja, da vil jeg det. Du kan be til meg. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Kom inn i hjertet mitt og bo der. Kom inn i hjertet mitt og bo der. Amen. Amen. Kjenner en sånn fred i hjertet mitt nå. Husk å fortelle det til Suleiman når vi har gått, da. Ja, det skal jeg. Ha det! Fader vår, du som er i himmelen, hellig være ditt navn. Kom ditt rike, skje din vilje som i himmelen så på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, tilgi vår skyld, som vi jo tilgir andre skyldene. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra de onde, for riket er ditt, og makten og æren i